I PowerPoint versjon 16.07 er det en litt enklere måte å åpne hyperkoblinger når man jobber i presentasjonen. Så nå vil det fungere på samme måte som det tidligere har gjort i Word og Outlook, i form av at når man peker på en hyperkobling, vises skjermtipset, og jeg kan holde kontrolltasten nede, klikke koblingen for å åpne hyperkoblingen. På andre type objekter, dersom hyperkoblingen knyttes til en hel figur, er kontrollklikk tilgjengelig på hele figuren. Dersom hyperkoblingen er knyttet til tekst i en figur, vil kontrollklikk fungere på teksten. Tilsvarende på tekstboks, dersom det er på hele figuren. Tilgjengelig i teksten, når den er knyttet til tekst i en tekstboks. Og for bildet er det tilgjengelig på hele bildet. For alle variantene er det en liten ting som er verdt å merke seg. Dersom jeg merker figuren, trykker ned kontrolltasten, så får jeg ikke kontrollklikk for å åpne hyperkobling. Slipper kontrolltasten igjen, trykker kontroll igjen, samme måte. Så når objektet er merket på forhånd, så vil ikke kontrollklikk åpne hyperkoblingen. Da vil det kunne brukes til klikk og dra for å lage flere objekter på vanlig måte.